Materialkvalitet. Hva det? Materialkvalitet sier noe om hvor godt materialet egnet til oppgave og bruk. Det bestemt av materialets egne iboende egenskaper og et resultat av vekstforhold, tilvirkning og anvendelse. Denne store her, så vi har vokst veldig raskt, det over centimeter brei åringer. Den har stått med masse næring, med vann og masse lys, og var full av kvist. Mens denne her har stått 15 meter ved siden av, og oppå en liten kolle, tørt, understander. God materialkvalitet handler først og fremst om riktig materiale til riktig bruk. Hvilke egenskaper vi ser etter i materialet vårt, handler om hvilke påkjenninger vi ønsker å utsette det for. Ofte materialkvalitet et tema som kommer opp i samtale om kledning og tekking. Dette den mest utsatte anvendelsen, da kledning vil være kontinuerlig eksponert for sterkt sollys og fuktighet. Men selv her, i byggets ytterhud, det ulik påkjenning. For eksempel vil vinduesprosser og kledningsbord ha ulik eksponering for vær og vind. Ofte ser man at materialer av bedre kvalitet forbeholdt utsatte bygningsdeler og boligfasader, mens lavere kvalitet ofte ble brukt til uthus og driftsbygninger. Du ser det veldig tydelig at dette her bord som ligger med margin og som har bakhornbord. Og det veldig typisk på driftsbygninger som dette har vært. Her ser vi Drøbak kirke fra år 1776. Her det brukt gran i kledningen, mens de mest utsatte delene, som kilrennene, dørene og vinduer, utført i furu. Materialkvalitet noe annet enn utseende. Ofte ser skadebildet mer omfattende ut enn det Fysisk og estetiske følger av værpåkjenning, oppsprekking av maling eller manglende vedlikehold betyr ikke at kledningen nødvendigvis klar for utskifting. Råteskader ofte begrenset i omfang og kan la seg utbedre med mindre reparasjoner og utskifting av enkeltbord heller enn hele veggflater. Da ser vi her, friskt og fint treverk like under det grå som har vært litt eksponert for sollys. Så veldig hardt og fint. Ofte det ikke mer enn et malingsstrøk som skal til for at veggen får tilbake nytt liv og glød. Valg av materiale og utførelse. Ved utskifting og utbedring det viktig å bytte likt for likt, både i materialkvalitet og utførelse. Mange vil ha hørt ordene kjerneved og tettvokst i forbindelse med materialkvalitet. Begge disse begrepene sier noe om motstandsevnen til tre mot fuktinntrengning og råte. Kjerneved av furu et av de mest holdbare treproduktene vi har. Men tettvokst gran kan være et fullgodt alternativ og vanligere i utførelse på Østlandet. Kjerneved celler som døde. På furua så cellene fylt opp med harpiks. I grana så det bare døde, tomme celler. Furua da får alle cellene fylt opp med kvae, som har veldig råtemotstandig kjemi. Mens i ytterveien så det jo, når treet dødt, så jo det døde celler som har litt næring inni seg, sukkerstoffer, proteiner og sånt, som mat for skadeinsekter og sopper. Like viktig for materialets holdbarhet som materialkvaliteten utførelsen. Det handler da først og fremst om å begrense fuktpåkjenning, gi mulighet for god avrenning, god utlufting og opptørking. God materialkvalitet vil være avhengig av vekstforhold, bearbeiding, utførelse og tiltenkt bruksformål.